Jeg vet ikke hva. Da jeg var guttunge, så jeg drømte om å bli skihopper og bli verdensmester. Så det er veldig rart det, å tenke tilbake til det gamle dager. Jeg klarer i hvert fall å springe litt, så jeg springer en del. Nå er vi her i bibliotekets aula på verdens aktivitetsdag. Kultur og fysisk aktivitet er to viktige komponenter for god helse. Det vi har gjort i dag er rett og slett å kombinere en konsertopplevelse og en treningsøkt. Og vi har lagt opp til en god gammeldags stoletrim, men til vakker musikk av Aksel Kolstad. God økt, god opplevelse og en varm applaus til Aksel Kolstad. Det er først når jeg ser alle de spreke, sportslige antrekkene i salen at jeg forstår at dette er en konsert man kan bli svett av. Øvelsene kan gjøres både sittende og stående. Kan jo tenkes at dere kjenner til... Det blir så lett og ledig. Det synes jeg var veldig fint. Man blir litt rørt når man ser disse som er eldre enn oss, da, og kanskje i dårligere fysisk form. Hvordan de prøver å få til å være aktive her er veldig flott å se. Det å finne det som passer for meg, og jeg tenker det er noe av kluet når vi skal gå fra stillesittende liv til et mer aktivt liv. Det gir så mye, dagen får så innhold, men du må gripe dagen selv. Du gjør det hver dag. Det har en effekt på mennesker, og det gir en energi, det gir en livslyst. Og da har du følelsen at du lever. Sånn holder jeg på da.